Ja, jeg finner en spurning, en ærlig spurning. Og han kom ikke med en tverrferier og etter hånden så har vi lært å kjenne folk. Du har lest med linjene der, du har sett hvordan ordet hvordan de skriver om det i spott eller i ærlighet. Og dette var altså i ærlighet, det tog jo vel at sutja. Og spurningen, han er ikke personlig og følsommere, men han bør meg endelig ikke nevne sitt navn, han som spurte. Og spurningen for at året av Asilium Male sjølvnøktan sint. Og hatt en spurning som ofte kommer opp. Jeg ble flest som 15 år og gikk til ungdomsmøter i Negvar. Og jaunan kom hessen spurningen opp så eller så, tar man være av en elev og så kanskje ångtene være en spurningkasse man kunne køre spurningar i. Og så ble det svære i ganske sørste kvalitet. Og hatt det var nok så vanlige spurninger, og jeg vet at negv strøyast vi at det her sjølvnøktan sint. Jeg prøver ikke at forklare hva det til vårt hva det For det første, så det til at jeg vet ikke om vi kommer til frelster som spyr det her. Det kan han være, det kan han ikke være. Spurningen var stort og grøyer. Kanst du svære meg på det her, annakort vi at gjøre video, eller skriva et attersvær. Jeg sier jeg skulle hukse om det, og kanskje gjøre et video. Og jeg har også hukse om det nå og sintur. For det første, så klarer vi ikke at halda Guds lov utan at Kristus bor i okkon, vi hele andan. Vi kjenner Guds lov til at tutsi bøyene, og 8 av tøymon du skal ikke fremja hårdom. Og som vi får lese, så sier Jesus i Matteus 5, 22 og 28, at til det var hårst, du skal ikke fremja hårdom. Men jeg sier til henne hver som helst, og hikker etter en kvinne, for jeg gjernast henne, hevur framt hårdom vi henne langt og hjertasynum. Så synd gonger holdt inn til hjärsta, til motivet til hva du atlar, til hva du drømmer om, som synden. Sjalt om du ikke gjersta, drøyver du til, eller gjersta det inn i uiter, så det lika ringt som at du gjersta i frigode. Du måste ha du måste få en hjärsta transplantation. Og vi snakker ikke om å bli badnadøkter og konfirmere og genge kyrkje og knela for prester og få prester legge hånden av det og etter rundt av vaffel og signa det og bia for varer og alt det her. Det er å gjøre alt ut liv og lykke alt her i helvete. Vi tog som å bli frelstor, som tusen av vissa føringen kunne si at tar blivner. Det ble kattleie, hørte evangeliet pratika, og det ble kattleie, hjertet for å benka, og de fikk trunne av til båda i årene, og de gjort av seg. Og så fikk de røyna til at de tro og gjort av seg, så ble de frelst. Just som Guds år sier så klart i Rom 20, 90 og 20, at om du trøst ved hjertet til dem, God vakt opp Jesus fra dem deg, og gjottar vi til munnet han Herre Jesus, gjottar han Herre Jesus vi til munnet, så skal det være frelstur. Så snart ble jeg frelstur. Til en misjonsvik av Glivron og 26. januar, 1946, klokkan 19:15, ut i sjømasømnen. Da båda jeg året til hei vakt trunn i troe. Og jeg visste alt av Bibelen pura sånn. Det passer alt som det sier her. Men jeg ikke frelstur, jeg var under fordøming. Og Jesus var ikke min frelser, jeg var ute i myskene. Men så gjotta jeg. Jeg sier bare gå Jesus frels meg. I for 20 vittnen som stod her i pibrau, og bau og graut og så videre. Og jeg ble frelstur. Samvetskan røyn,
Purasta, og Guds barn, synden hon vekk, og skulden og alt det tunga, det var vekk, fordømingen var vekk. Du vet det? Men så det løyve vi gode til at nu man blivet Guds barn, og nu man ikke langt nere i lorsten. Nei, nu man vaska, og nu gonger man røyner, men i løyvene så fer man ganske en plett av seg. Hva gjør man så fer man atter til Jesus, og gjottar sånne synd, og ber en fyrirgjeving, og fer atter vaskan. Det som jeg vil si der til at hvis du som lurer etter meg nå ikke frelstur, så har du en chans. Om du så ivervanst hesa frøstingsna som du under, så det ikke godt nok, du en synder likevel. Du måst bli vaska av Jesu blåe, du måst bli frelstur, og så fars du Guds anda ute av byggvøyder, og han skal nok hjelpa deg. Det ikke til at du blir syndafruer, men du fars den natur, du blir et annet menneske. Så er du et avfrelst menneske en synder. Hatt en synder, hesten en synder, men hikker du i skriftene, så kallar Guds ord til frelst og fire til høylav. Og Paulus sier at God viste nøye vi honom for å vise fram han som er firedømme. Han var den største synderen, du vet det. Han en tatt dripet deg kristne og forfyllt ham. Men God valgte å vise honom nøye for å vise hvordan større hans nøye firedømme, som et eksempel, som et døme. Fyrir okkon, ja, men God kunne frelse han, en mordare. Og det det som vi suttje i skriftene, nekvast denne God gjer, Øystein Moses og David, og som mennene var ekvelja feilande, tar var ikke bedre enn nekkar. Heldur ikke Petur, du varst, og seg sjálfon, du varst da. Pura vanlige mennesker. Men ta i God slipper fram at øya det. Ta i God slipper at, varst du, men han kommer inn, ta verd og strui òsne. Han kommer å berjast, og ta verd en bardeg ut her at ivervinna kjøttet, så du ikke langer gonger etter kjøttet, men etter andan, som nu født ut her. Det som det å være en kristen. Det ikke langer liva, og i sånne gyrndun og langslun og syndun, det som kjøter langst etter, men at nu at vilja og velja er genga etter andan dagliga. Det det som det Og først du atur til kjøtet, så kommer öll auhumskan framatur, hun er ikke for han vekk. Tog det Paulus sier at han dagliga gjerar sitt gamla, sitt likam. Og han sier at han vittne, at han døye dagliga. Det at dodja dagliga. Nekka i terma dodja dagliga. Det det som kjøtet vil. Ta vi sier kjøtet, så det holdet, så det gyrndenar, så det det endurfødda menneska. Men i førjen det så, òsne, i öllum føren og i munnen atterlig, nå er 24 år, at det som jeg kjenner til, det som oppvaksen, det som lukka gommel som det ble løyt så i kyrkje og sundagsskola og alt det her, og hava hørst, og hava et medvit synd og rattvise og ratt og rengt og høylagt. Det vet jeg hva det Og hava ilt av sin synd. Men en held av syndar som ferdig forboi, og ferdig flagga nere av havnagøtten og Aulasøk for sodomie. En sluikur kommer ikke å skrive til moin, det synd at nøkta seg sjálfun. Nei. En som overhøver kan skrive den spørningen her og bergist vi hatta. Han hever et medvid at han en syndare. Og det godt. Du til en forstreid for jeg ble frelstur. At du sørste ikke om som en syndare. Det hva du som er frelstur. Så spørs du,
du en syndare? Du spurt meg, jeg en syndare? Jeg kan ikke si at jeg en syndare. Jeg vaska, og jeg endefødt, jeg Guds barn. Men jeg kan ikke si at jeg synda fruer. Og jeg kan heller ikke si at jeg ikke synda kvann det. Men synden som øyne for hei slukt valgt i meg, at jeg ikke kunne si nøy og ikke klare i det. Hun hever det ikke langer. Og i det sørger jeg til at jeg kan sikra, og sikra for det meste. Men som tog en ganger hittir etter har vi sikra alt tog, nå her fattelig, og her fattelig, og her er vøykur, her må jeg passe på, og så videre, så videre. Men som holdt, hvor er Guds barn. Du skiten når er gullrøyner. Det er Guds nøye og Jesu blod jeg takka, bæra tog. Og min pastor er bare takka med i trygg. Og til brøyter hver og er. Sart du, varst du at du erst, og sart du som en syndare, så erst du her nere. Så erst du her nere. Og du kommer at rauta i soppen, du kommer at suttla i lorsten. Og mæla og suttla som en skiten sigv, alt et liv, og du klarer ikke noe annet. Om du så arbeider på det sjálvan og først til sjálvhjelpar, klubbar og alt det der, det tek ikke rautena borster. Det tek ikke rautena borster. Men at det er blivit endurfødder, det er å få hjelp og balsam og altså nekka, det fer helt inn til rautena. Egentlig først en nødja raut, det er Guds år, altså Ezekiel tåsar om at Gud sier at jeg vil gjeva deg et teka steinhjerte ur til kjøttet og gjeva deg et hjerte av kjøttet og leggja nødjan anden innan nøydekun. Til det som hender at du blir frelstur, du fast nekka her. Og hjärsta er et anna. Langslen er en annar. Tu natur er som holdt brøtt. Du får en er natur. Ikke til at du er syndafrøyer. Ikke til at du ikke er veikleikar. Og til er veikleikar i kjøten. Til er hvordan du naturlige menneske er. Og til slipper du omgang til undan. Til er som forvirra i kristen som halda til at de kunne slippe undan seg sjálfun. Til slipper du aldri. Det måste bara vigenga. Men hegg. Punkt nummer 8 som jeg har skrivet her, det er grunnleggjande, det er at vi klarar ikke at halda lovena utan Krist og halgandan. La meg lesa Rom 8, 8-5. Det er tessvegna nu ungen fordøming kjøtt høymon, som er oi Kristi Jesus. Men hatt er bare helten av tog. Du det stender òsne, som geng ikkje etter kjøten, men etter andan. Er du kommet i Krist, til så er du kommet her, men så måste du liva. Du måste fylgja honom. Du kan ikke bare si at du kan ikke bare kalla det lukka som baptistene gjør. Jeg gjør det bare som teori, men så ikke i praksis. Det må være praksis man fylgja. Som geng ikke etter kjøten, men etter andan. Så sier han, til at lov lufsens anda og i Kristi Jesus hever gjørst med frujan fra lov syndarinnar og deians. Du er under øyne lov av tvøymon, du er annakvart under lov syndarinnar og deians, så virkar loven og synden iver der. Du er fengt av her. Hon dømer det. Er du kommet under Krist, så er du under lov lufsens anda. Og ta er du fruer fra lov syndaren og deians. Det er at være kommet ut ur myskelsens rydje inn i ljósins rydje. Inn i rydje elskar jeg sonar Guds. Ta virkar en annen lov i der. Du kommer inn i atmosfære. Det er andre prinsipper som arbeider i det. Du er kommet inn i ljóset. Du er blevet et ljósins baden og et Guds baden.
Guds ande bor ut der, og han vil løye det, og han hjelper der. At det er viktig å skilja. Vi leser videre. Til at det som loven øy kunne gjøre, loven kunne ikke gjøre kvært, og at hun var veik, djøgn kjøte, loven kunne bare arbeide av kjøte. Under Gamla testamentet hadde det ikke Guds ande i seg. Bare profeter, konger og prester ble salveier og hadde Guds ande arbeidende i seg. Men vi finner ikke Guds ande og jokken enda. Og vi får nytt hjerte. Det er det som Esekiel profeterer om her, og Esekiel 22 halvdig der. Til at det som loven øy kunne gjøre, og at hun var veik i djøkken kjøte, god, sendande sin egna son, og i løygløyganen av syndjun kjøte, og fire synd, det vil si vegna synd, domfelde synd og i kjøtenen. Kristus måtte bliva øyn. Han måtte komme i kjøte, lykka som vid, for å genge under som frøstingar som vid, og sikra at du. Lykka som min første Adam ble frøst av armen i eten. Egnala list, lufsins dramblete og holdsins list, til trutja frøstingarna. Lykka løs ble Kristus frøst av østen til trutja frøstingarna, og i Matteus 4. Men han sikra i. Så snart byrja han, men så gikk han til sin tjenest og inn til krossen, og han sikra i inn til endan. Satan sikra i han ikke. Tog hever Jesus liva, han vil sikra Satan som den øynaste. Sjalt Adam ble sikra av Satan, og hverst menneske. Øngen hever sikra Satan utan Jesus. Og god domfelde synd og i kjøtenen ved at leggja okkara synd av Jesu Kristi kjøtt av krossen. Sars du, han er Guds lamp som bær okkara synd. Tøyna og møyna, øysne tøyna. Jeg er ikke høylaver i meg sjálvun, men jeg veit med høylaven. Og det er ikke nekka reip at jeg sier det. Nei, til at jeg veit at jeg er kladder ved Jesu Kristi rattvise. Og det er ikke øyde rattvise, det er fullkommen rattvise. Og han er halka med, han gir meg sånn høylaløyka, altså han er tilskrivaver, gavskrivaver mer, giver mer. Så kan jeg ikke suttje på meg som en syndere mer. Og så blir det ikke høstelig til mer affær og døy til. At det kan jeg ikke, at det er ikke jeg. Men er det utenfor Krist, så er det til. Men ikke å slippe på sjurtøy, så er det godt. Lursta så vel etter. Tøy at det er en løy på sjurtøy. Det er en løy på sjurmyrskene og sorgene og neiene og tralldømene. Til de som er under syndene, de er trealer. Jeg kjenner til at det her. Jeg ble flest som 15 år, men jeg har vært frafallen for 6 år. Jeg fører ikke ut i rævlige synd, men jeg fører ut i anker ting, altså av og til. Snava i anker ting. Ja. Men så opplever man til jeg kommer at finne Jesus atter. Eller ble funnet av honom, det var ikke. Men jeg kallet han kom på en av veien. Bøyna veien. Han sa dårlig fylte rom her som jeg kallet han. Han kom ned av luften, ned av himmelen. Altså. Jeg følte det, og hørte det, og kjente det. Jeg var desperater. Jesus høyre desperata bøn. Ja. Da omfælde synd og kjøtten, så sier han videre at rattvise lauerne måtte være oppfyllt og i okken. Men det var Jesus som oppfyllte det. Men nå er han oppfyllt og i hånden, var du. Og vi tenker med i hånden, og han fyller okken. Han er han som gjør okken rattvis. Og vi var rattvis gjør det av trygg, sier Romerbrevet 5. Og så har vi fri ved god. Det er underfullt, det. Det er underfullt, og det er sannhøyt. Ja, at rattvise laueren måtte være oppfyllt og i okken. Så sier han atter, som geng ikke etter kjøttene, men etter andan, det må vi. Geng etter andan til det, men så må vi av sånn være endefødt og heve Guds anda,
og velje han er fylgja til honom han vet som han løyer, og bæra til frukter som andans eru, ikke langt livet etter kjøtnen. Han sier vujare, til at tar som eru etter kjøtnen, og i hoa, det man ikke hukse og i hoa tingen av kjøtnen, men tar som eru etter andanen, tingen av andanen. Tar som eru etter kjøtnen, så du i kjøtnen. Men du måste være frelstur, og så genge etter andanen. Så sier han videre, til at være kjøttlige hoavur deie, men at være andlige hoavur liv og friur. Jeg skal si at det er det største og dyrebæreste og i liven. Da man har opplevd her, er frafallen og har haft ofri, og livet var bare arbeid og strøy, og så var det ikke en gang frier at han altså, om han hadde høyla. Men så at øya fri og hava fri i seg, og i öllum som man gjør, sjåvande kan kunne ting forstå i øyna sinti, men som høylt, altså, om kvaldan, man fer seg en kaffemunn eller en temunn, sånt om kvald, man setter seg nyer, og det er bare blika laukendvost. Det er og samviskande røyn, og man vet at altså, i himmelen vanto. Himmelen og vanto. Vet du, viser i at himmelen er til. Altså, her er ungen eve det. Altså, ungen. Jeg vet det. Begge tog at Jesus øyne fortog meg til himmels i 3 kvarter, ut ved 50 minutter, visste man røysen i helvete. Men øyne tog at Amma fortalte meg hvordan Abbe døye. Han har i brøstkreft, og han har i svilt i bøynen, og han la av røytsjukhusen i Kjeppmannahavn i et halvt år. Og bøynene brottene fikk ikke rørs i den nekka, og han punte så. Men så drømte han en natten at han hadde drømt, han gikk etter en slatta i møte en større boja, og så bjerst ljøs ukring. Men så orska han ikke genga til han hadde stilt i bøynen, og han datt nyer. Og så kommer en gengande til han sier, etla av syklo, jeg minnes det ikke ordentlig hvordan det var. Jeg mener han kom av syklo, men han var kvitt en klæven. Og han sier vi han halt nu ut samalgave, til nu er bare trutje det etter. Og 3 dagen sildi han av. Jeg vil si sildi av, men jeg vil heller si før han heim. Hva var han ljøs og bøyer her? Himmelen. Han er ikke av Jerusalem. Hvor var det her? Han er på sånne ånden, eller Jesu pappe. Så jeg vet at det er. Altså ånden ive. Altså 0, ånden ive. Ånden ive. Ja. Men nå tås vi om at her, det er egentlig følsomt, og jeg skal røyne at tåsa om at her vi viring, eller sånn her, vi er og tiggner man, ja, så ordentlig. Hygg, hårdømmer. Hvor er hårdømmer til? Ja, men det tog jeg at av Guds boven. Hvis du tar ikke bøyene definerer sint, grunnleggende, hva den er. Og et av Guds boven stender her, vi finner Guds bov i Exodus til det Mosebok kapitel 20. Og så det her vers 14. Du skal ikke fremja hårdom. Fremja, det er ikke, vi sier ofte druva hår, men commit adultery. To commit, det commit a crime. A fremja et brot, a fremja et lovbrot, det er ikke druva. Du druver, så det nekka som du druver vi. Du kan druva et virke eller et eller annet. Men fremja, hårdom, sagt du, det sintot. Og det er et lovbrot, og det er for et daumer om man er det. Det er det som bor i tog. Tog er det negv bedre. Det er det rette. Jeg fremjer hårdom, ikke driva hår. Sort vatl. Driva hårdom. Eller fremjer hårdom, ja. Hatt det. Hatt det sier godt. Det er synd at driva hår, eller fremjer hårdom. Så kommer Jesus. Og han
han skjerper det høyla, og han viser til at synd ikke bare hva du gjørst, men også hva du kunne hoksa deg gjørst. Det ta bor synden ut der. Hvis du kunne hoksa deg at loje og dripe og alt det her, men du bare sett inn i ånds gjør det, så var det en syndare likevel. Det hva du fotler av. Det hva køyrer inn ut der. Tog det at du måste bli endurføtter. Du må få en nødja natur, og nødja anda, nødt hjärsta. Og først du da så du brøttur. Vi leser Matteus 5, 22-28, Jesus sier, «Tid det var hørst at det var sagt av tøymen fra gamlare tøy, du skal ikke frem i hårdom, til seg tar gamle og halvsida Moses har sagt til her, du skal ikke drøve hårdom. Han citerer her Exodus 14:20. Men jeg sier til dere, at hver som helst og hyggur en kvinno, fyrir jeg gjernast etter henne, hevur framt hårdom vi henne, lango og hjärsta søgnum. Så her kommer vi inn til det. Jeg vil kunne ikke si annet enn til at hygger du etter filmen, eller bløvun, eller gøymer mynter inn i utar, av hæsar konen, hæsar til hæsar mannen, hæsar til, og du drøymer om å være vid tøymon. Men det ikke tunn tjunafellei. Og du arbeider vid tøy, la lett ta køyren i utar, og spela vid tøy, fantasera vid tøy, alt det. Så har du drivet hår, så har du framt hårdom langt, vi tøy personen og hjertetøynen. Og tannet han personen, og han sagt hvor det kanskje, han gifter, så han personen tjonafellen tjøn øren. Og han ikke gifter, men han ikke, den personen ikke gifter vidt her, så er det ikke rett til han. Du er ikke rett til den personen. Tog det sånn at det alvorligt. Skulle vi taka Jesu ord for fullt og ta gjøre vidt, så det også synd bare å spela seg vise tingene sjálfur. Ja. Og vi færa vujare. Siløyse synd imot egna lika med tøynum. 4 Korint. Men hoppa nu ikke av, eller leip nu ikke fra, men tøy som vi snakker om. Tøy at løsnen veist du, jeg lett å lese til. Vi løser ikke noe lengt her til Matteus. Ja. Matteus 5. Jesus sier så vujar, ja. Og om tøyt høgra eia møgnbøye til, sluta ur og kasta det fra der. Til at det gagnlitt tjatt her at øyna av limon tøynun skulle glætast, og ikkje at høyla ligam tøyt skulle være kasta inn i helvete. Hvis du tøyt eia frostar det, så sluta ur. Jeg vet om menn som har barst vid det, strust vid det, og tar det kanskje ikke tålt at haft en parabol, ja, så det kort parabolene vekk. Eller til kanskje onker kiosk eller onker handel, det var her som onker slukt vil selt. Det var mer galtande kanskje i fyrre, altså det var blød så ble selt. Og han talte ikke for inn her. Og så får så får han bare ikke inn her og ta handelen, eller ta kioskene. Og hever du da såløys at
at internettet, eller heimasøyer og andre ting, gjør det for tre, så vet det her at man fer av oss filter. Jeg vet at flere foreldre, eller onke foreldre som jeg kjenner til, har gjort det vi iPaden og teltene til bøtten og seg, at det har kort av oss filter, så det ikke slipper inn av oss søyer. Men nu det her, du kan skal vokse med over, og strøyes ved her, du løyvet bløysåsen at du fekst anka kono, du ansomatler, og du bergist ved her, og du bergist ved her, du vet at du synder. Jeg vil si, jeg vet, nummer 8, blir frelstur. Det holdar baud av svaret. Det merker ikke til at du omgang du kommer snava atter, men ta du bjergavur. Og ta kjenner du løsnena, skulden ikke hent. Og det henter akkurat så eller så, kanskje ikke atter av hesen og økene, til at Jesus løser. Jesus løser. Han løser fra brennevin, stoffen, sigaretten, og så kan han også hjelpe deg og løse det forresten her. Så det ikke langt hever valgt i deg, men så at du får syren. Ja. Siløse synd du møter til egna ligame. 4 Korint 6, 16 til 19. Ja. 4 Korint 6. Jeg tar ikke 16 vi først, hikk høyr. Men han som sambunden herranon, ein ande. Ein ande vi honom. Til å være frelstur, til å være føtter av Guds anda, så du sambunden herranon, og du ein ande vi han. Tog hev du kraft, og tog ikke du ikke synda. Men til at du kanskje ikke ikke synda, men som kanskje som overfrelster, jeg vet ikke, til sånn som nek som lust etter snir, tog må jeg snakka brøyt. Til tog kanskje at du varst, du hadde syndet døme det. Men det gjør noen mening at hos om hva det er synd og hva det ikke er synd, hvis du ikke blir frelstur. Tog jeg at så blir synden dømt, og du blir dømt for denne synd allikevel. Og det faktisk det tog at du fettler atter til henne. Det tog at du føler det som til, og du egentlig åt vi. Vi hender heim. Og synda sier det, eller kjelda sier det, men du feir til Satan. Men kommer du til trygg var Jesus Krist, så god du feir. Ja, det som ikke frelst, er ikke god til sin feir. Men i førjen det så østende til at nästan öll har kanske en ommo eller ankran, en abbabodge, ankran som de har haft nær seg, som er gudsbaden. Og de minnast til alt sitt liv. Tann personen, det var nekka særlig godt, nekka frisalt, nekka rønt i vrånen. Og satt gudsbad. Så sier han point at han har et her å være sambunden herran, så sier han flutje siløyse. Flutja fra siløyse. Renn undan du. Hver synd som en medvur gjer utanfor likame, men han som fremur siløyse syndar i møte sunnen egna likame. Så sier han hvor kvært. Vita tid ikkje at tikkara likam tempel halgandans, som uitikkun, som tid heva av gode, og tid ikkje tikkara egnu. Tog at tid kjepter vi en vire, vi kjepter vi Jesu blaue. Tess vegna dyrmete god og tikkara likame, og tikkara anda, som Guds. Okkara ande og okkara likam alt Guds.
Okra lika med tempel heila i andans, til det som jeg tås langt nu. Og tempel et hus, og godshus. Tutt likam et godshus, som god skal bygge i og trøyvast. Vera verandi i. Ikke bare i at lyde mat, nei, han skal fylla det alt. Til hans hus. Halleluja. Tog skulle vi flutja siløyse. Tog vi til sambundet herran. Og fatla vi til siløyse og bløva vi a gjera til hans og synda av det møtta akkur egna likame. Og han sier her så at akkur likam ikke akkur egna. Det Guds. Og det er godt. Det er frugjerande. Så du vet høylgardera i. Tog at vilja vi vera Kristusar. Altså vilja vi vera Kristus. Vilja vi høyre honom til, så får vi løyve til det. Ødsåmål. Øynokvør. Og til ønsken så djupt fattelen, til ønsken som gjør så ringa synd, at han ikke kan frelsast, hvis han vil. Til at han som vil, han som troar og innskjer, han verer drien av Guds anda. Det er Gud feir som drever til Krist. Det sier Jesus og Johannes, at ønsken kan komme til mun, at han feir mun drever han. Så til at du overhøver troar, til at du overhøver vilte, til at du er god til ikke har givet deg opp. Er du lukka giltjur, og overhøver han slik uta, så kan det være god til å givet deg opp. Ja. Jeg har skrivet her punkt nummer 4 til ånan og synd hans. Og danskun øyder her, den spurningen som jeg fikk, det øyder av danskun og enskun, at onanera, det er sjålnøktene, og det kommer fra Bibelen. Her var en som het Onan, som var bodjansare var deir, og han har bodjansare haft han av konu. Og loven, Moselov sier til at hvis en maver dør, og han hever en brauer, så skulle braueren teka, som den første, teka konu brauersunds, et ser det vårt, og røysa brauersunds sa. Det vil si at han skulle teka kona som sunna konu, og djeva brauersunds sa, djeva noen avkom, sa merker avkom, men hvis det ånan han vildi ikke, men han fer vi henne, men vildi ikke røysa brauersunds sa, vildi ikke djeva brauersunds avkom, til han størte sa i av gjørena. Og herren og domte ta ytla, og det stender herren drepan. Men hikk, så det til hvor drep herren han. Var det tog at han vannvirde et her som god har sagt at han skulle røysa brauersen sa, eller var det bare til at han kordet sa i av gjørena? Det var til at han ikke ville røysa brauersen sa. Det er det som Guds ord sier. Vi leser her i Genesis 38 fra 8 til 20. Og Jota sier vi evnan, fær inn et konu brauer tuns, og gifte vi henne, og røys opp sa til brauers tuns. Og evnan visste at saie skulle være hansara, det vil si brauers tuns. Og til bare ta han før inn et konu brauers tuns, at han støtte til å gjørena, bare ikke han skulle give sa til brauersunds. Han ville ikke det. Han ondte ikke brauersunden avkom. Men han lykkal før han viser konene. Og til tinget som han gjørte mistokna i herranon, hvers vegna han vau han øysene. Herren vau han at vea til å drepa. Herren drepa han for det her. Men det stender ikke bøyløst til å tog at han
ja. Det var han giftes vid seg kone, og han før vi henne, men han ville ikke røysa bror som sa. Men herifra har man så tidset her at onanera. Men det stender ikke til at han onanerer i. Han før vi kone, men han kordet ikke så i nøyene, men han kordet av hjørne. Og det var det som herren ikke domte. Det vil si at hatta kan ikke brukes til noe som helst, og gis med høpen. Du tar vi kommer ikke sætjene. Det som vi kommer sætjene, det som vi kommer spørningen, det at gjernast kono nasta tøyns og hjärsta tøynon. Og du varst, hva du gjerst ut i hjärsta. Tro at du varst, for at gjernast etter, det vil si kinsliga, og arbeida vid tøy. Hvis det ikke tøyt, så det synd. Ja. Egentlig kan man si at Guds standard for heilaløyga, han så høver at ønsken av okkon røkker til han etter okkar gjerningun. Skulle du være fullkommen etter gjerningun, så skulle du aldri ha synda hverst du gjer eller i hoksan, og til ønsken gjørst utan Jesus. Det fanns det ikke synd i honom, sier 17 Petrus brev. Og i honom fanns det ikke synd. Og Pilatus sier det samme til han er avhårt han. Jeg finner noen feil som mannen. Ja. 4 Korint 6, 9. Her sier Paulus såløsner, men om de kunne ikke halda seg, let de giftast. Tøy at det bedre at giftast enn at brenna. Brenna, det stender ikke brenna av gynd ut i griska teksten, og tøy av King James tøy bare sagt, than to burn. Men det bor ut i at du brenner av gynd av langslig, ja? Men det ikke bare gynd. Sier du gynd, så gjør du alt gynd. Til øyne av langslig. Gynd og langslig. Det bedre at giftast enn til at du tror å være gifter. Ja. Men det var noe som jeg husker om, som jeg også ville si. Det til tøyn som kanskje midaldrande, 40-50 år, og du rundt av finnes kone, eller kanskje det en kone som rundt av finnes mann, og her hender ikke. Årene ganger, det ser ut som du bare ikke får få nekran. Og så du troblager av oss ned. Mine beste råd til at du fyller ditt liv vi innehalde og glede og mening som gjør til gleden for livet som til noe øyne for Det det beste. Det hjelper til, og det gjør det teker det sorgene og øynsemene og langselen etter sånn her fra til et eller metteren vi noen øren, kan man si. Og ikke til å si, jeg lar bare si det bare pura klart. Som Jesus sier, frøstar eier til så sluta ur. Du frøstar av sjønvarpe, og du hever en pakka i 4. kanalen, slepp der av i høyla skrample, jeg har bare føringen. Jeg tror slett ikke, jeg slett ikke interesseret av, jeg vil slett ikke bruke tog til sjønvarp. Men hever du kanaler her som sånne ljautar sendingar og filmer kommer, og du vet akkurat når det
og så blev du purasta evigtiden, og du måste hitje etter, og du blev bunden av det. Det er demoniskt. Satan arbeider etter det, og han eter, du blev filter av gift, og du sinne og alt blev dolka. Tog det ferdig til byrjanna, du måst blive Guds barn. Men ikke bare til, du måst fylgja Jesus. Genga etter andan, ikke kjøtten. Du måst gjøre kjøttet dagliga. Og så først du sier den. Dei hinna jæreske limnar, sier han også i Romerbraunen. Dei til å drepa. Hvis du slett ikke føyer det, mæta det nekka som helst, ikke nekka som helst, så først var suttja til, at som årene genga, du ikke hukt etter øynar mynd, øynar film, nekka er høyma så ikke, og så snakk og er. Og du passar på det, og du er så Guds barn. Så først var suttja til, at det knapplega bæra. For det første, kjedenar og bonden og alt, du veist, til brottnar og slittnar, men også til at du er ta vartur. Satan fer ikke skåta fram på i lettet der. Og skulle du se nekka som i over lojtjistast nær, ta du er blivin røynur, og du har liva ætskilde fra sånne skitt og lorste og lenga tog, så sørst du det så eller vel, du tål det slett ikke, du vil ikke hava det. Du vil slett ikke hava det. Og du venter det, du slett ikke beina veien, du teker fjærkløyren, du kipper det beina veien. Hvis nekka lojtjist det du sørst, nå får hatt det komme, og så. Og du vil bare slett ikke mæta det, vi tog. Men så at det er så innan, Det å legge til ikke likamlige. Likam kan fungera vel, og du hever tra tan veien, ta ratta veien, og hon er naturlig, hon er sterk. Ja, men ta sørste onkla natten eller onkla morgenen, ups. Her er okkur største stuft i morgen. Eller oss som er vater her morgen. Ja, men til jeg hatt det så, og hva drømte jeg natt, jeg drømte også natt. Og så var det, og etla til at du har en langsel, men let han langselen færa konstruktivt, fær og halsu på ankra fitta, tetselige, skittelige, godelige, avgifta konu. Og hver veit om ikke akkurat kunne hent? Vi har han løya det, over at oss. Altså, nå snakker jeg til tøyen, jeg har gjort her hjelp. Jeg er støy til såret, jeg er fullt opptidgen. Vi går såret. Og i alle fyrir som ender, vi får suttja. Hva tar en løye, hva tar en djevor, ta bor ångstand i framtiden. Hvis jeg er i framtiden, jeg er bare det inn i det. Men det som jeg sier der, er at finn der akkurat å genge på i. Hever du bare nekva frøytøy, og du har bare kjetter om løyve og alt det her, og du ønsker å gjøre, kjeip der et gammalt hus i bygdene. Vet du hva jeg gjør det at den fyrre kona rymde fram her? Jeg kjøpte meg et 100 år gammalt hus i Rydvøk, for 220.000. Arbeidde jeg på at kvann det og i 2 år gjør det alt tipptopp, skifte vinter, skifte tak, nødleggsthet, nytt rør, isolera det innan nytt gulv og alt det der snakka funnt hus. Men da jeg arbeidde på at i 2 år ta selv det for 600.000. Og så har jeg brukt min tøy i arbeid om dagen, leser Bibelen sånn 18 natter og en tøyma, og så små jeg inntil for sang. Og så sånn vi at hava nokka gjera, nokka genge på av konstruktiven tingon. Så kunde jeg støyra mer, og stedet for at jeg kunne færre pørast og i lort, men jeg færre ikke lort. Tøy at jeg visste at støven var alvorlig, jeg måtte passe på meg.
Men han som hjalp meg til det var Jesus. Det var det at jeg fatt ned av knæ og fikk han atter inn i mitt liv. Annars er jeg ferdig hos hver. Du klarer ikke ut av selv. Du måste ha Jesus. Halleluja. Takk imot Jesus. Takk imot Jesus. Hikk. Hetta vi nakne. Altså porno, man vil ikke si det året, men jeg nøyest å si det. Nu har vi sagt øyne før. Det at hitje etter naknene tja øren falkun, altså filmet av bløven og alt hva det så Du er ikke rett til øyne, den øyneste av som person. Og det Guds skapningar. Altså, et konefolk her urlete, du er ikke rett til det konefolket. Den konen Guds skapningar, hun er jo konen som mannen. Til at hun så forstyrret og knokk forvirret og djevelfylt at hun gjør det her, til at hun satans bad. Og det er jo ikke hitje etter. Og det var frakt iver. Nei. Og det kan du så slett ikke som en godsbaden. Altså som en godsbaden, ikke du ikke det her. Hatta kan ikke bygge videre som godsbaden. At det kan godt bygge vid kjøten, men til her, og du skal drep kjøttet. Drep kjøttet. Og be daglige som frelstor. Hvis jeg ikke får tolje opp og bæ vel og vilja hver morgen og er ferdig arbeid ved så her vi bor her på så har jeg vært vøyker, så har jeg gått av snav og fattelig, men Herren helter meg. Men til vet jeg at jeg bunden av hånden. Han som sambunden Herren ein ande. He who is joined unto the Lord is one spirit, standard i King James. Jeg kan ikke lese noe drett og ein ande. Nakne stender negv i Bibelene og i 3 Mosebok, Leviticus og Eidron og King James. Leviticus 18. Det alt fra Guds munne, du varst lauen her. Han sier hva det anstygt og hva det synd. Det som Gud sier anstygt og synd, det alltid anstygt og synd. Tid som spotta Moselau og spotta Gamla Testamentet. Det løser nekka her, det løser nekka, du veist, hva God hever takk og hva det andre, det brøts det ikke. Vi leser Leviticus 18 fra 6. Ongen av tikkun skal narskast til nekran, som nær og slekt vi han, til at avdekka torra nakne. I Herren. Ongen av tikkun skal narskast til nekran, som nær og slekt vi ser, til at avdekka torra nakne. Naknena tja feiertøynun eller naknena tja maurtøyne skal du ikke avdekka. Hon maurtøyn, du skal ikke avdekka nakne hennara. Naknena tja ekta konu feiertøyns skal du ikke avdekka, til nakne feiertøyns. Naknena tja sisturtøyne, døttur feiertøyns, edla døttur et maurtøyne, Hverst hon være seg født heima eller født bostere, torra nakne skal du ikke avdekka. Det er å si, du skal ikke torra private parstar, kan vi sija. Torra kommentar ikke vi. Du skal ikke hitje at de, eller ikke for at avdekka der, det er å si. Du veist. Du er ikke rett til det. Hva er du rett til? Du har rett til dine kone hvis du hever øyne. Og konan hever rett til sin mann hvis hun hever øyne. Naknena tja døttur konu feiertøyns, gidina feiertøynun, hon sistertøyn, du skal ikke avdekka hennara nakne. Du skal ikke avdekka naknena tja sister feiertøyns, hon nærskilt konatøyn. Du skal ikke avdekka nakne maur, når sister maurtøynar, til at hon nærskilt konatøyn. Når nærskilt kona maurtøynar.
Du skal ikke avdekka nakne braur fægers tuns. Du skal ikke narskast til konu hansara. Hon fægir braur kona tun. Du skal ikke avdekka naknena tja verdøttur tune. Hon kona sonar tuns. Du skal ikke avdekka hennara nakne. Så kan du si, ja, hatt du var de som nære slekt og alt det. Nei, men spurningen hver nakne kan du avdekka? Spyr bøybna alla. Det tog meka. Og om du så bare drømmer om naknena tja en person som ikke tog meka, så det at drøyva eller fremja hårde om. Tog at du er ikke rett til den personen. Så hetta altså det ljauar grulig hardt og kontant og alt det der, men at det er synd. At det er synd, ja. Så det lukka som det vil si at lukka som på en måte er synder i parentes. Hvis du kanskje fraskildur, og du kanskje i 14,5 og du årene genga, du blir ikke gifter attur. Men du slett ikke bunden av hverste bløven, eller filmen, eller porn, nekka som lujus porno. Men det hender onko tøyne at du nøktar der, men det bare tankene færs ut i garvet ting, det ganske ting som du åtte sammen vi tunne meka. Så kan det, jeg skal ikke si akkurat hvordan, men det kan være arvuse og ikke tilforsuttla og ikke skite. Hender det kanskje øyne for inn i midtelen, og så det lukka som, ja, du varst ikke, vet jeg synd eller ikke, på en måte ikke, men at det øyelig funnfølende, sagt du. Særlig hvis du mætje kanskje og det samøyner med noen annan, så det galt. Til så vi åkt vid han som vi nu finnes her. Og to blir så bare vrekka over. Men i her som fører noen det tingene, sinter mer funnfølende. Ikke så bombastisk, man gjør. Men du kjenner, du frelst, og du kommer til å gjøre at du kommer til at nøkta deg selv. Og du frelst, men så taler Guds ande til deg. Og han skal nok vise deg og sige deg, du varst. Og du kjenner det. Næste for du bier, så måste hvis du måste gjøre det, Herre, jeg gjør det her, fyrirgjev meg. Ja, så det en synd, til hun måtte gjøres. Sørst du? Så at vid og immun til Guds høylaløyga, her standa vid ikke mat. Altså, okkara gjerningar og alt det her, det var hvordan vi liva og alt det her, okkara liv. Hvis vi ikke har Jesu rattvise, så har vi ongar rattvise. Og at liva som Guds baden til at liva ui Jesus, liva ui hans rattvise, og hans rattvise lytter til opp. God tekur til og møter til legger han nødjan anda, nødt hjerte og nødjan langsel. Han gjør til et annet menneske at du får en ære natur. Men det ikke her vi sagt at ångat det kommer synda. Men synden avvaska, og du har ikke fragt av henne, du har ilt av henne, og klarer du å liva så som du gjerne vil det, så er du ångat til synda, neka som helst. Og her vesentlig moneren, og i middelen av Gudsbaden og et satansbaden. Og et Gudsbaden hever ilt av sin synd og vil ikke synda, og du varst tåler ikke sunna synd, ikke dos vi sunna synd.
Og lykjelen at færa til Jesus, færa til han, og vera tatt at honom. Såleis at han fyller til. Til han gjever fri, han gjever glede. Han gjever der mening i livet, han gjever der ting at gjera som tar du aktar, tar du gjerst det som han bidder gjera, så det så underfullt å holde. Altså, jeg har vært nekka fyrir når finnes sånne særlige gjerningar, du vet. Og 2014, Jack daglig for å bo i et hus her som jeg visste at en tjun bo som ikke åtte bøtten. Hun var blitt 40 år og skulle til en øye bøtten som åtte blå nå. Og god begynte jeg tale til meg for inne bifordømmen. Og jeg tar det ikke, du vet. Men så en frutja kveld så kom det atter ekstra størst. Og så får jeg inn benka på og be om å la ut til å be for dem. Og og så gikk togjen, 14 måneder søtten så høyde til når det blir forelder. Og altså såret, bare at oppleva såret, det så størst og så dyrebart. At øya slukt, at øya god og bla løyt og sånn og du vet at han kan bruke en til at det her. Det så størst, at mån til, skulle jeg tro at livet sint? Iverhøver ikke. Jeg tror ikke en gang. Livet god, det så størst og så dyrebart at jeg tror ikke en gang. Halleluja. Jeg må fortelle deg at det var en av henne, det var sånt av 15, jeg var begynt å komme til Våøytene, at det var et ungdomsmøte. Et ungdomsmøte, leierkveld, og mine fyrrøyga meg og sett i Bygdaløyen Vestur, så fikk jeg kunnskaper som skriver nyer, og her mittelen til at det var en kona som ikke kunne øye på den. Og så stand jeg fremme for en flotje av 15, 16, 16 år gamle. Og jeg sier så at her, du tar stå her, jeg finner ikke det. Og møtet ble så liot, men så fer tver sånne horar opp, og her kommer noen ballar ut. Og ta tver koner inn i køkken. Jeg bare hørt, jeg slett kjettar, vet du hva? Men at han har møtet, så kommer den konen, andre som konen til meg og sier, du sier at det en kone her som ikke kan øye bøten, til Jeg og mæveren har vært gift og tjei år, og vi har rønt og rønt, vi får bare ikke bøten. Så var det 2-3 andre her vi bøy alt for henne. Og medan knele og legge hånden av bøtjen og bie, så sutt jeg at ljøs komme fra flikkvandet, og jeg egnet hatt fra vinstro, og som så størst. Og jeg sutt at jeg fyrir inn i løymøren. Løymøren var deg og var myrk, det var som å sitte hitje inn i stjøtnuleisan himmel, og det djupt dett myrskur. Ljøse fører inn i løymørene og eksploderer, og så lust i løymøren. Akkurat som hun finner løyv. Og jeg sier til Viana, det som jeg sier, hette var i julimann og 96. Akkurat i julimann og 98 jeg i havn. Ta arbeid i havn, og jeg satt i SMS og fikk meg kaffe. Onkel kommer og pikker av meg her, og kjenner meg, jeg vet ikke, spyr om jeg øyde til, og ja, du bast for siste måned, for en år siden. Nå hun 81. bad, jeg har akkurat vært ute i landsjøkrusen og holdt seg på henne. 8 år siden var hun blitt mamma. 6 år har hun rønt. Sagt du? La meg nå komme inn til dette. Det tjenslige som god til skapt ut her, det har han ikke skapt til svinnarøy. Det har han skapt til løyv. Det enda malet vidt du. Og det at du finner til her tøyna kono, og heldig det til henne.
og elskar henne og gjever henne bøten og forsyrger. Og at du skal være villig til å arbeide så negv at hvis hun vil, og det skal hun gjerne vilja, og det er det eneste rette, det er det bibelske rette, det er at hun passar sønne egne bøten heima og i husen som du kjeiper og smujar, eller kjeiper, og betaler for. Du skal arbeide som våg kvært. Og forsyrja. Det er det rette. Ja. Nå, vi tar tås om morgenen tøyma, det blir alltid lengt som mer, samme gjer. Jeg vet til at de som er interesseret just nere til lusta. Og jeg vil gjerne gjøre det en haldarmynd. En haldarmynd. Han skapte deg kall og kallinno og sier fjölgist og fylle gjørena. Hvor skapte han deg kall og kallinno? Ja, Eva var kalla Eva, og Eva merker maur til at hon er maur at öllum liva. Adam merker maur, han skapte Guds mynd, og Eva var så skapt ut ur Adam, ur hans rivjabøyne, til å være honom en hjelp, ikke en medhjelp, en hjelp. Og hon skal gjøre seg under sin mann, og være hans tjenere. Det vil jeg derfor ikke høre om det. Du tar en restsokka, teiser det. For ikke å si hekser. Tøy verre. Du skal løyde lunge for å finne en kone som overhøver lukt nok som helst i det. Du tar etter spilt der. Kona sånn til å spolast. Det er det som det burde gjørt når i Nesvåg og inn i kjeltene, men det gjør akkurat det øvete. Det fytler deg ved en feministisk andaleit. Og vi en kristelig dame, men det er feminisme. Satans arbeid til gjøre. Spyttel okra kåner. Vi skulle lært der at gjørst det som Guds ord sier. Jeg vil være undergivende for sånne mannen, at elsker sånne menn, elsker sånne bøten, jeg vil være passere ved hus. Og gjøre mannen sånne mæt, lukka som Sara gjør det. Hon var inne i kjalten og gjør det Abraham drekka mun, men han satt utanfor å ta seg vi herran og tår ønklar. Hatta tåler ønsken i det. Anden i det vil kappa ødlene høtte. Det er Satans versk. Han kappar ødlene høtte. Og heldur enn heva te, skal jeg så lukkelig være en gammal dronkur inntil min dodjande det. Det skal jeg slett ikke om. Ja, vi er konefak, jeg trett meg så aktar hun med, og er undergivende med, og jeg fører, og hun fylgjer. Det kommer ikke an på det her. Jeg er lukkeligere gjort enn alt det her, at det svansier, til det er satanist, og jeg har prøvd at tverrfyrner. Fullstendig satanist. Jeg vil ha giftig ved en restsåtje. Det er som å bygge seg med Satan. Og ta i Paulus kommer inn til familiene, og i Efesus 5, Kolossebrevene 3, og Peter 3 i øysene. Ta er det første som Guds ord sier er tid koner, veri undergivnar for til ekta mannen som herren. Ja. Han etablerar til fyrst ordanen. Det er ikke familie. Det er ikke tjonaband. Det kan ikke fungere utan du har rang og ordan. Hvor er bosseren her? Til mæveren. God, du har skapt mannen til det. Ikke konene. Mæveren er konkur. Og konan er så drottning. Drottningen er ikke iver kanskje. Hvis det er en drottning, så hever hun en prins. En prinsgemal. Lykka som denne drottning. Og hva? Han vil ikke gjøre det, han vil ikke ligge ved søgn av henne. Hvor han vil krenke av, han vil krenke av hvor halvtrus år. Nei, han vil ikke gjøre det søgn av henne.
Da bøyer imot hjertan og svalen i øynene for en mann er vera bøygter nyer og skulle akta et konefolk. Det sier seg sjålt. Paven han danser da til. Fyrsta Johannes brev, kapitel 2, fra vers 8. Luttlo bøtten møyne, hese ting skriver jeg tikkun, at tid syndi ikkje. For at det ikke skulle synda, og òsne at det ikke skulle synda. These things write I unto you, that ye sin not. At tid syndi ikkje. At det ikke sotter, at det ikke båssotter. Men for at det ikke skulle. Til et innskje. Og det som god vil. Men så sier han sier på en tatt og om nekkar med vår synde. Det er ikke okkar innskje. Sagt du, vi er ikke under lov. Tog tåsa god innskje til vi ikke skulle synda. Opplever du til under lov, så virka til at du det skapar aurau. Det skapar opprørst på en måte. Men vi kommer inn i dårdmykla fralse Guds batna, som Guds ord tåsar om. Det er du er frujur. Du er frujur. Han som hever frujade, han elskar det så nek at han døy for det. At han døy for det. Halleluja. Jeg hørte en frasøgn, en sanna frasøgn fra Amerika i 1800-tallet, at her var en ryk med hvor han gikk forbi, og han stod noen trealer her som skulle selges, og han fikk eie av et ungt konefolk, og han følte akkurat hjertan, at fyrsten, han tok sint hos menneskene, og han følte så til akkurat ta var en sånn oppåsøla, og han bjøy så, han bjøy hakker og kjøpte henne for en rikva pengen. En rikva pengen, du vet da. Og så frøy jeg, men hun var trosk og hatsk, og banna jeg etter henne, og spytte jo han, og jeg vil slett ikke ta henne. Hva skal han sige? Det er just som du vil. Jeg kjøpte ikke at du skal være en trealer for meg. Jeg kjøpte det for jeg frøya det. Og så får han bare gengande vojar her som han skulle. Og han vendte seg vi. Her kom onkel gengande til at han asser. Og han stekka i en håndversen smegin, og så gikk han vojar, så gikk han atter. Og så får han bare til katt, altså om hun ville seg nekka. Nei, altså hun er ikke forsteget her. Altså, hvis hun kunne være frøy, og han ikke kravde til at hun skulle være ansvar trealer, så ville hun gjerne tjene honom. Og hun spurte så, kan jeg slippe finne der? Kan jeg slippe å være til en tjener i det vårt? Ja, det er ganske godt. Kom bare. Hatt det til. Hatt så som Jesus er. Han har kjøpt dere, han fruer dere, og han innskjøt, han vil hava til hjärsta. Han vil ikke hava til som en lauartræl. Han vil hava til at fylja seg til du vilt. Du elskar han. Ta vil det ekta. Han vil hava til frivilliga kærløyga. Gjev det nu til hans herre. Alvarat hos. Lutlo badmoine, hese ting skriver jeg tikkun, at hit synti ikkje, og om nekkar mevor synte, skulle det hent, sagt du. Om nekkar mevor synte. Vi hava en sækførare tja fægirnum, Jesus Krist hin rattvisa. Om det henter, vi vil ikke synte, men skulle det hent, så har vi den sækførare tja fægirnum, sækførare, som taler okkara søk. An advocate, stendur King James, en advokat, en sækførare. Jesus Krist hin rattvisa, han er rattviser. Vi er syndare. Men vi skulle ikke synda, men skulle det hent, så har vi den sækførare her. Og så færer vi til hans herre, og han taler okkara søk. Han sier vi god fægir, hesten her,
tror han meg. Og han under mine blaue, han tro mine fullgjørda verskja av Golgata krosset. Så er dømeren strikkaver. Du frøyer. Du kjektur. Du synden er betalt. Jesus har betalt for denne synd vi som negna blaue. Jesus Kristi rattvus, og så stender vi her. Og han firebøtingen, the propitiation til firebøting. At gjøre baut fire. Det er ikke bare å betale fire, men det er at gjøre godt fire. Og gjøre det godt. Gjøre betala fyrir det, men òsne grøa det, og alt det bor sånn et møyre tog firebøting. Det er gjøre òsne en baut av svaret, så det kan grøast. Det er òsne grøying. Han firebøtingen fyrir okkara synder, og ikkje fyrir okkara øynans, men òsne fyrir syndene til öllun heimenon. Så han døy for alle heimsens synd. Og til det som vi får ut og på öllun. Jeg kom til Jesus Krist, takk imot jo noen trygg, og han har fullgjørt av versk, og det var gavskrivet her, det var tilråknet her, det virkar i det, som vi begynner å ta oss om, til først undan lauarennar og deians, til en æra lau. Hvor lau til han? Jeg vil laustå i Rom 8. Lau lufsens anda. Ikke deians anda, men lufsens anda. Til at lau lufsens anda og Kristi Jesus hever gjørst med frujan fra lau syndarinnar og deians. Kom under lau lufsens anda, og kom undan lau syndarinnar og deians, og du vil få at sanna til at til for krefter av virku i der, langslar, tu blir livande gjørdur. Tu verer eit menneska rost fra tomon deio og Jesu Kristi. Og eit at rett kom ut ur falkakirkene, ver døptur under vatten, og fylg Jesu Kristi, og ver en personlig lærersvånd til honom. Ver ikkje undergiven prestar og bisp og alt dette pjatti her. At han løgjes kvart i øynene til øren. Du frelster så til Jesu Kristi lærersvånder. Ikke nekka lærersvånder til øynene, så du mitt av signande reivrend og bispe. Som tjener drottning Margrethe for 80.000 måneden. Og staten og slett ikke gode. Vær sannur. Vær sannur. Og Jesu navnet. Her jeg beder for dem som har hukt etter sånn her. At de må oppleve at her å komme, at de er frelst og må være funnet at her og finne at her og finne at her er blå frelst. Som det stender og i Johannes 8:12, han kom til sine egne, og hans egne tok ikke med til honom. Men Taimon som tok med til honom, Taimon gav han mått til at være godsbøten. Mått til høyla i andan, til fars kraft. Og til vilt at vi ikke synda, men hendte det at vi synda, og det hendte til verre. Så heva vi den sækfører til feiren, Jesus Kristi rattvisa, og til firebøtingen fire okra synd. Halleluja. Så vi høylgardera i Herre. Tog kunne vi være sterk, og ta ber okkon. Snava vi, så kunne vi røyse okkon atter. Og til at vera til baden, til at fylkja der, evansak kvært. Om det så skulle hent, at vi fotlo i okkur stauren tinge. Og i nær stund, Herre, takk at koma vi til tøyn. Så du nøy fotler og miskunnsamur, og du rønsar okkun, fyrirgjever okkun, og røyser okkun atter. Du gjever en annan chans til han som kjemur, og byr det. Signa kvann øynstakken som er lusta, øysen det tryggvande som øysen beiast vi her, som jeg har tås om i det, Herre. Jeg ber at jeg må finne hjelp,
og løsjen, altså utfrøyan, og at det må bli løst under hensene bånden som har bundet deg. Det blir om Jesu navnet. Amen.